Da er vi på tiden, så da ønsker jeg hjertelig velkommen til dette lunsjseminaret i regi av Alfred Berg. Både til dere her i salen, og også til dere som følger oss via streaming fra andre steder i landet. Mitt navn er Kristoffer Sønnervik. Kjenner en del av dere her i salen fra før. Jeg jobber med institusjonelle kunder i Alfred Berg, og har da gleden av å lose oss gjennom dagens program. Dagens tema, nordisk high yield, og vi har brukt titelen high yield bedre enn aksjer også i 2023 i invitasjonen vi sendte ut til dette seminaret. For det er jo da slik at nordisk high yield har definitivt gjort det bedre enn nordiske aksjer i 2022. Denne grafen her viser vårt nordiske high yield fond, Alfred Berg Nordic High Yield, mot den nordiske aksjeindeksen VINX. Den blå linjen da vårt fond, positiv avkastning på 3,2% hittil i år. Og den grønne linjen da, den nordiske aksjeindeksen, som er ned rundt 13% når jeg har hentet ut disse tallene her. Dette er tall per fredag. Så en greit i pluss på high yield og godt i minus på nordiske aksjer. De av dere som har fulgt high yield-oppdateringene våre vil kjenne igjen denne sliden. Den har jeg brukt noen ganger tidligere. Jeg sammenligner her yield-nivåene i vårt nordiske high yield-fond på forskjellige tidspunkter. Og tar da et anslag for et risikopåslag i fondet vårt. De siste tre årene får vi si har jo vært litt spesielle. To år med global pandemi, ikke helt ferdig kanskje med den enda. Krig i Ukraina, noe som begynner å ligne nesten på global resesjon. Så det har vært nok å ta tak i og bekymre seg for de siste tre årene. De øverste tallene her har det hentet, som det står, etter januar 2020. Dette er før vi fikk covid. Vi hadde da en yield i vårt fond på 8,2%. Vi hadde en NIBOR-rente som lå på 1,8%, og da et implisitt risikopåslag i vårt fond på 6,4%. Og 6,4% risikopåslag i high, må vi si, er ganske bra. Man sier jo at historisk får du 5-6% påslag på risikofri rente i aksjer, så skal du egentlig være ganske fornøyd med det. Så skriver jeg her, forrige seminar, forrige oppdatering vi hadde på high yield i februar i år, da så bildet sånn ut. Yielden kommet ned 1% til 7,2. Nibor-renten også kommet noe ned, og risikopremien da også kommet noe ned, men fortsatt nesten 6% risikopremie i vårt nordiske high yield fond i februar i år. Denne oppdateringen hadde vi den 16. februar. Og jeg så i notatene mine her at da sa jeg det at hvis det så den gang da var konflikten i Ukraina skulle eskalere, og det ble full krig, så ville dette selvsagt få effekter både i aksje- og i high yield-markedet. Og da, de skarpe dere husker i dag, 24. februar, 8 dager etter vårt seminar, så invaderte Russland Ukraina. Og som den forrige sliden viste, dette har jo hatt effekter på aksje- og obligasjonsmarkedene, ikke minst på aksjemarkedet, og ikke så mye på high yield-markedet som vi sa, holder seg fortsatt greit i positivt terreng på vårt fond. Men så er det da, hvordan er situasjonen i dag? Jeg har tatt med her fra bildet fra i sommer, som det står juni, altså etter første halvår. Da hadde vi en yield i fondet vårt på 7,8%. NIBOR var kommet enda lenger ned på 1,3%. Og vi hadde jo da et implisitt risikopåslag på 6,5%. Som da er ganske nøyaktig likt det det var i januar 2020, før vi gikk inn i den globale pandemien. Nå, 5 måneder senere, har vi en helt annen situasjon. I november 2022 har vi en yield i vårt fond på 11,3%. Som dere alle vet, rentene har jo kommet ganske mye opp. Oppgått over 2%, så det trekker jo da naturlig nok yielden vår opp. Men yielden er jo opp 3,5% og ikke 2%, så risikopåslagene har jo også økt i markedet. Spreadene har kommet ut. Så vi er altså da på en yield på 11,3% i dag, som gir oss et implisitt risikopåslag på tett på 8% i vårt nordiske high yield fond. Så det mener vi er et ganske attraktivt nivå. Vi skal se nærmere på det nordiske high yield-markedet her i dag. Førstemann til å gjøre det, vi har med oss Fred Lund.
Fred leder high yield-desken i Sparbank 1 Markets. Jobbet som obligasjonsmegler i mer enn 15 år, både på IG og high yield, og nå altså da mest på high yield. 8% risikopåslag, Fred. Det vil jeg jo påstå er ganske solid. Men det kan jo være risikofaktorer i markedet her som tilsier at man bør kreve enda bedre betalt. Vi gleder oss til å høre ditt syn på dette, så vær så god, Fred. Takk for det. Takk, Kristoffer. Ja. Takk. Vært i markedet 15 år, ja. Det bildet er nesten 15 år, det også. Bra. Takk. Hyggelig å være her. Komme til Alfa Berg er nesten litt som å komme hjem. Jeg har en tidligere nabo og en eksisterende nabo i salen her, hos Alfa Berg, så veldig hyggelig å kunne komme. Så det er bra. Ja, er 8-9% bra eller ikke, og får du betalt for risken? Jeg skal prøve å svare ut det. Jeg har kalt et blikk på det norske og nordiske high-yield-markedet, sett med en high-yield-meglers øyne. En liten sånn disclaimer der. Jeg er ikke noen analytiker. Jeg er en telefonseller. Så dette blir litt vårt syn på ting. Og så kommer det da analytikere senere. Der var det. Ok. Kort, vi må vel bare litt om Sparebank 1 Markets og Swedbank, for det har vært en liten, jeg bare lyst til å si, ta to ord om det. Der har da Sparebank 1 Markets har tatt over Swedbank sin norske high-yield-virksomhet gjennom en virksomhetsoverdragelse. Og Sparebank 1 Markets er nå sånn sett Swedbank sine representanter i Norge på high-yield-siden. Og så har vi et tett og nært samarbeid med våre svenske kollegaer i Swedbank, som fortsatt da sitter i Swedbank og som sitter i Stockholm. Så vi er litt sånn flerhoda troll og blitt en relativt stor stab og gjør nå på en måte er nå et fullverdig nordisk high-yield-hus. Og det var fra 1. september, og vi jobber videre med det. Så hvis du ser, slår sammen Sparebank 1 og Swedbank, så og det her er da siden 2020, så har vi vært, er vi en betydelig stor aktør. Så det var egentlig bare litt om oss, hvis noen lurer. Vi skal ta litt kort innleggsvis på markedet, litt sånn størrelser og hva vi snakker om med det nordiske obligasjonsmarkedet og nordiske high yield markedet. Noen kjenner kanskje det her fra før, men jeg skal gå kjapt igjennom det. I 2021 så var da corporate new issue volume, både IG og high yield, på 42 milliarder euro. Og da snakker vi Norden. Og vi ser at fordelt her mellom public, financial og corporate. Corporate bonds, som vi skal snakke videre om, det var 127 milliarder. Ser vi på mer landindelingen, så ser vi at Norge her er den klart største utstederen. Og det totale volumet som jeg heter var 42 milliarder. Videre, her har vi delt inn i IG og high yield på siden, og vi ser, kanskje litt overraskende, er at IG og high yield er cirka like store, altså 70 versus 57 milliarder, og vi ser det har vært en vekst begge markedene. Så tydelig trend, obligasjonsmarkedet vokser, bankene ønsker at sine kunder også bruker obligasjonsmarkedet og laster over der. Ser vi inndelingen her, så er det real estate, det er kanskje vanskelig å lese, er størst både på IG og på high yield. Kanskje ikke overraskende. Her har vi utviklingen fra de ulike markeder. Norge i lys og det svenske markedet i den mørke grafen. Og det er ikke noe tvil om hvilke to markeder som dominerer, og som på en måte har vært togene i Norden her. Og veksten de siste tre årene her er jo ganske lik mellom Norge og Sverige. Vi vokser ganske likt. Går vi litt sånn inn på rating og high yield, så har svenskene en større andel.
med rate high yield enn det vi har i, på norske ISIN. Jeg var innom eiendom. Eiendom er den oransje nederste søylen både her i Norge og i Sverige. Starter med Sverige, så åpenbart at det er den største, og er nesten 50%, og det er på en måte det store talking pointet i markedet. Jeg har veldig lyst til å snakke mye om eiendomsmarkedet og high-yield-markedet for fastighetsobligasjoner. I Swedbank så gjorde vi det hele tiden, og gjorde det klart mest. Men nå har vi med en analytiker her, så da skal jeg spare det til det, til etterpå. Men det er klart, det er den største sektoren nå, og på en måte den viktigste, det er den som setter litt temperaturen for markedet når vi går fremover. Ja, og vi ser en voldsom vekst, hvis vi ser da voldsom vekst i det norske markedet på volum, og fra 20 til 21, og tilsvarende 2021 i det svenske markedet. Vi har blitt ganske diversifisert nå. Før så var det, eller tidligere så var det litt mer the usual suspect som kom ut i samme gamle traverne. Nå er det, hvis vi ser her, så er det over halvparten av den blå der oppe, som er new issues, altså eller nye utstedere. Og sånn der, nye utstedere til markedet. Så det kommer hele tiden nye utstedere, og forvalterne har på en måte godteposen blir bare større og større, som de kan plukke ifra. Er dere enige i det, Maria? Ja. Ja, ja. Dere liker det. Ikke sant? Så det er, og det betyr, hva betyr det? Jo, det betyr at det er mange utstedelser, det er mange obligasjoner. Før så var, så nå må man på en måte velge sine bonds og følge de sine sektorer som et meglerhus. Og det er nok mye underanalyserte perler og juveler der ute, fordi rett og slett de får ikke den attention de fortjener. Så ja, det kommer hele tiden nye utsteder til markedet. Det er bra, og det liker vi. Og det er jo gjerne litt sånn at når du først, det er litt sånn at når du først har liksom satt det første skuddet med high yield, så tror jeg du forblir du en high yield junkie. Så det er bra. Og recurring business, det liker vi meglere. 2022, vi ligger langt, veldig langt unna da, 2021. Så her ser du på en måte 2021-volumet på ca. 80, dette er norske markedet, 80 milliarder. Og 2022 er nå akkurat bikka ca. 25 milliarder. Så det blir et veldig rolig år på nyutstedelser. Og etter sommeren så har det vært veldig rolig. Så det er helt klart at markedsuroen har virkelig satt seg for nyutstedelser. Og her ser vi litt mer på månedlig basis, og vi ser at det gjøres i oktober, september, eller spesielt i oktober, da, så ble det knapt gjort en obligasjon. I 2022 nå så har markedet, eller unnskyld, i november så har markedet, det der er ikke, den er vel en uke gammel, den grafen. Den har tatt seg opp noe, det har kommet ut noe her nå. Aker blant annet. Ser vi litt mer på europeiske, bare fant en graf på Bloomberg her, så ser vi hvordan altså, månedlig aktiviteten er veldig, veldig lav i forhold til det her var da 2021, dette er 2022. Vi har utsett da 25 milliarder euro year to date i europeisk high yield mot da 122 samme fjor. Lav aktivitet. Vi går litt videre på hvordan vi ser markedet. Dere må bare spørre altså, hvis det skulle være noen spørsmål der. Og jeg tror 2022 vil bli husket som et år hvor da high-avkastning begynner å bli ganske så sexy. Og merket det i sånn august-september, så har jeg en del investorer som egentlig driver med egenkapital og gjør det 9 av 10 dager. Plutselig så begynner de å ringe deg, ta opp kontakten og begynner å... Du, jeg hører at det er liksom 10%, stemmer det? Og egenkapitalinvestorene, eller tradisjonelle egenkapitalinvestorer, er på en måte den nye investoren inn i markedet. Det er de som har vært veldig aktive de siste par månedene, mens high-yield-forvalterne har ligget mye mer rolig.
de tradisjonelle haiforvalterne. Så tenkte å ta litt om et litt økonomisk bakteppe. High yield ble plutselig høy yield. Har vi noen case, og så skal jeg avslutte med noe hva jeg, når jeg ser inn i glasskula, hva vi ser. Første bud som megler, skaff deg kredibilitet. Så jeg gikk bort til Harald Magnus og utfordret han. Gi meg 5 slides som på en måte som du mener er viktig for high yield investorer nå i dag og til neste år. Og det er det han har kommet opp med her. Resesjon, vi er ikke der helt ennå, men det er en reell mulighet, og vi er ikke langt unna. Skal vi se. Ok. Vi ser PMI-en her. En voldsom brems i alle land. Høy inflasjon, som sagt, energipriser og mer enn energipriser. Og så kjemper vi en kamp mot høy inflasjon. Så har vi inflasjonen her. Vi ser alle de rike landene voldsomt opp. Det er ikke noe nytt i det her. Prisveksten er høyere for de aller, aller fleste varer og tjenester. Ikke bare strømmen og maten som vi snakker om her hjemme. Trøbbel på tilgangssiden. Trøbbel i verdikjeden. Man snakker om trange havner og containerskip som ble liggende og vente. Og det som på en måte blir risken her er at vi begynner å vende oss til at prisene stiger raskt, og så setter det seg en ordentlig inflasjon i lønnsveksten. Hva så med rentene? Som vi vet, hvis vi har litt sånn kort perspektiv her. Voldsom økning. Største løftet siden 1980. Ser vi med lengre, tar på oss lengre briller her fra 1980. Så er det fortsatt relativt lave nivåer. Men det slår voldsomt, og det føles voldsomt her og nå. Forventningene her borte. Vi er ikke på toppen. Vi skal nok videre opp. Og det vil nok slå ut på gildene, sannsynligvis, på obligasjonene. Her har vi tiåringen, og vi ser den voldsomme, bare eksemplifiserte med tiåringen, en voldsom stigning her. Fra noen nede på null. Og det ser vi også da i high-yieldene, eller i obligasjonene. Ok, en annen som vi er inne på, eiendom. For ikke spoile for mye, men her har vi i hvert fall mørke, er da femårsvåpen, underliggende rente. Så har vi bankenes kredittpåslag i lysere blå. Den gule er yielden på Prime Oslo, 4 cirka. Og rentekostnad, eller en marginal lånekostnad på over 6. Det er jo ikke bærekraftig over tid. Og så er det mange nyanser til det her, og dette er jo på en måte kallet gjerne marginalkosten. Det er siste krona, det er ikke det som ligger i bøkene til obligasjonsutstederne eller eiendomsselskapene. Men dette er jo et av de store, store temaene som dere kjenner til. Sist her, Oslo Børs. Den har jo vært billigere. Her har vi eksperimentert ved prisbok. Ok. Da tar vi litt på obligasjoner som plutselig ble høy yield. Og vi ble jo vant til en avkastning på, ja. Vi gjorde emisjoner nede på 200 punkter og noe. Og det her var jo bra, var godt betalt for risken, og alle var enige om det. Og så ser vi at mange av de med lave kupong har jo fått seg en voldsom beating. Og spesielt de med faste renter. Så nå skal jeg snakke litt om renteelementet. Skal jeg snakke litt om kreditelementet. Og så kommer vi da til slutt inne på selve yielden i obligasjonen. Alt har jo da økt, som vi har vært inne på. Her har jeg 3 ulike renter. Øverst, eller nærmest her. Niboren, den ligger jo til grunn for veldig mye av de obligasjonene som vi jobber med. 3 måneders Nibor,
Og det er en fantastisk reise vi har hatt her, fra 0,25 cirka vel, og nå opp til godt over 3,36, unnskyld. Stibor, samme reise, den var negativ, og er nå oppe på, i 2,34, og Euribor nå på 1,82, og var nede under minus en halv. Dette er grunnrentene som ligger til bond, nei, som ligger på de fleste obligasjoner. Jeg har tatt med to fastrenter. Det er da 5-års-swappen. Og du ser det norske nå er på 3,5 røffelig, og den svenske er 2,9. Det er klart, disse rentebevegelsene her har jo slått voldsomt på kursene. Vi har vært oppe i 4 på det norske. Tok også med euro- og dollarswappen, som også er relevante for en del av de obligasjonene vi har. Tilsvarende der. Så legger vi på da, her har jeg tatt iTrax. Jeg vet ikke om dere kjenner til det. Det er jo, kall det gjerne, en god temperaturmåler for sentimentet. Og en proxy på hvilken retning markedet beveger seg. Er du enig i det? Så når vi meglere ringer og ikke har noe melde, så sier vi iTraxen er ut litt da. Bare sånn for å få i gang praten og for å fiske om det skulle være noen interesser. Så den sier egentlig alt og ingenting på et vis. Men det er ikke noe tvil om at over tid så setter den retningen i markedet. Og denne her er en sånn, skal vi si, en syntetisk produkt som du måtte kan bruke i hedging øyemed da. Ellers kan du bare monitorere den og så tenke på hvilken vei går retningen. Og det er klart, vi ser jo covid her. Vi ser jo de enorme bevegelsene da, fra 200 og opp til 700. Og hva skjer i de ukene her? Kanskje, la oss si, måneden? Jo, det er jo ingen nyutstedelser å snakke om. Det er lite. Det er tvangssalg fra obligasjonsinvestorer, men det er ikke store volum i sum som går. Og det er vanskelig å på en måte få kjøpt. Fordi i det, det er relativt tynne volum, i hvert fall i det norske og nordiske høyelmarkedet. For det er ganske kort tidsperiode. Så kom vi ned her, og alt ble fryd og gammen, og vi ble enige om at 275-300 punkter på de beste høylerne, det var tipptopp. Og så har vi hatt en voldsom spredutgang fra med årsskiftet. Og jeg kommer litt tilbake til det. Det er helt utrolig hvordan det er. Det er årsskiftet vi snakker, mer eller mindre. Når vi kom til sommeren her, så da lå vi cirka der. Nei, da lå vi cirka på 500, og da predikerte jeg at vi er, ut året er vi over 400 og under 800. Og det hadde jeg rett i, en ganske brei bid offer på den. Men det sier jo litt, hvis du ser de svingningene som har vært der, da, så er det jo, det er voldsomme svingninger, og det sier bare litt om det markedet vi har vært igjennom. Så hvor skal vi videre? Det er jo det som er det store spørsmålet. Men tar vi et sånn øyemåls, hvor er vi nå, og så ser vi hvor vi kommer fra, så er det fortsatt veldig gode nivåer. Kjøper man kvalitet her, så er det med dagens underliggende renter, så er det bra. Det er helt overbevist om. Jeg skal ta et lite case, eller ikke case, bare en liten sånn historie, en fortelling. Storskogen Group AB, et svensk selskap, en compounder, den kjøper selskaper, kjøper mange selskaper. Den har ca. 250 selskaper. I 2021 så kjøpte de ca. 70. Og i år så blir det ca. 50. Og de 50 er mer, eller la oss si 40 av dem ble gjort før sommeren. Så blir det ca. 10 etter. Noe sånt. Så de kjøper selskaper noen innenfor noen sektorer eller nisjer. Og så eier de. Og så bare endrer de multipleren, og så går de på børs, og så blir det her bra. Stort selskap, dobbelt B+ rating, som vi ser her fra S&P. Og de utsette to obligasjoner, jeg har tatt, så jeg er glad i Bloomberg, to obligasjoner, en i mai 2021, 3 milliarder på 300 punkter, og det var en treåring, og så kom vi i november 2021,
Så ved årsskiftet 2021-2022 var jeg inne på. November 21 så kommer de med en ny 3 milliarder. 300 punkter den også, men da 4 år. Det har vel gjort en tapp på den vel etterkant, men uansett da. 6 milliarder, stor utsteder, stor obligasjon, betydelig. Og så, hva skjer? Her har vi aksjekursen. Ved årsskiftet, så ser vi årsskiftet der. Da var aksjen cirka 60 eller 64 på high. Market capen var 97 milliarder svenske kroner. Aker er 56, Orkla 67, Orkla 68 og Movie 67, bare for å sette det i en eller annen kontekst. Nesten 100 milliarder svenske, og i dag så er vi på 14. Fra 60 kroner til 8,5. Så det er på en måte aksjereisen. Og det er klart jeg får voldsom beating for å være lite gjennomsiktig. Altså det er, de eier mange selskap, man klarer ikke å analysere hvert enkelt selskap. Man er helt avhengig av cashflow fra de underliggende selskapene opp til utstederen. Og det, på en måte, det blir en eller annen sånn europeisk usikkerhet som bare biter seg fast i caset voldsomt. Og så er det selvfølgelig diskonteringsrenter her som går i taket. Da får vi det utfallet der. Og ser vi her nå på obligasjonene, så har da, det her er tatt da 2025-forfallet, den fireåringen. Falt fra kurs 100 og ned til cirka kurs 80. Så det her er da kursen fra årsskiftet. Og her har vi da spreddende kredittpåslaget fra 300 og cirka opp i 1050. Så voldsomt spredd ut. Og jeg tror jo, og det her er fantastisk gode kjøp i dag, og dette er mulighetene som ligger for forvalterne nå. Og det selskapet her har jo begge hendene på rattet, og sier i sin siste kvartalsrapport, vi skal ta ned risken, vi skal ta ned giringen. Gjør de det, så blir det en fantastisk reise. Et eksempel. Litt mer sånne kjente og kjære navn, kanskje. Et par gode kjøp, jeg burde sagt 4 gode kjøp. Øverst i venstre så har vi Willy, Wallenius Wilhelmsen. April 27 lån, forfall. Får da ca. 475 punkter. Kurs 98,5. Her ser dere da sånn sett kursreisen. Spreddreisen. God likviditet i bånden. Det er i hvert fall den obligasjonen der er den jeg bruker for å, på en måte, det er liksom temperaturmåleren min. Og vi hadde et veddemål på desken at den skulle fra i august der, at den ikke skulle over 600 punkter. Eller jeg mente at den ikke skulle det, og da var vi liksom på den reisen oppover her. Jeg hadde flaks og fikk rett. Men dette er en sånn flight to quality for veldig mange forvaltere. Denne overlever. Og 475 punkter her er fantastisk over tid. Den kan bli 500, den kan bli 550, men begynner du, kjøper du nå, så blir det en bra reise. Det er i hvert fall min enkle take. Den var lang, her er en sånn ganske lang, tatt med Scatec. Du får altså 730 punkter på Scatec. Og det er sikkert flere her som kjenner til caset der, men du er geografisk diversifisert. Du har solide, offentlige, multinasjonale motparter. Grønn og konkurransedyktig. Du produserer grønn og konkurransedyktig lokal energi med lange offtakes. Equinor har vært inne og lyst igjennom den butikken her, og i det de kjøpte seg opp gjennom, i forbindelse med Brasil. Så har det vært litt, det har jo vært noen, hva skal jeg si, diskusjonspunkter rundt kan si, kommunikasjonen fra selskapet og diverse. Men det får du veldig, veldig godt betalt for. Dette er egentlig uttrykk for en litt sånn sliten investorbase. Bruk den, kjempecase. Så har vi to korte på siden her. Tok med Ekornes. Så da får du altså 1000 punkter. På en kort en liten underkurs,
du har kommentert til banker, du har solid balanse, og du har en, hva skal jeg si, en god track record på å klare seg i gode tider og dårlige tider. Det er vel to kvartaler hvor det ikke siden 2005, tror jeg, hvor det ikke måtte ha hatt økning i salget. Og så har vi en annen kort, KMC Properties, altså eiendommene til BEWI blant annet, som er den store leietageren der, og eieren. Får du 600 punkter på desember 23, altså rett over året, på kurs 98. De har en call i juni, da har det gått over 700 punkter hvis vi bruker den. Vi hadde KMC hos oss i dag på morgenmøte, og de virker veldig komfortable og trygge på at bankene er der. Så de kommer sannsynligvis til å gjøre en ny obligasjon i mindre skala, mindre format. Og veldig trygg på det. Strategisk plasserte industrieiendommer og sunn, solid vekst det de driver med nå. Så da får du altså, sier vi at Niboren her er 3,35, da har du over ca. 8% da, løpende yield på Wilhelmsen. Det er ikke noe pølsebod det der, altså. Du har Scatec, da har du over 10%, 10,5%. Hva skjer hvis Equinor klinker til her? Ekornes, så hadde du da gått over 13%, og på KMC så er du på cirka, altså rett under 10% på året her. Da begynner du nærmest den prosenten du nevnte. Dette er en måte universet. Her er 20 mil for salg, hvis noen vil ha. Så det er bare å si fra. Det er en måte eksempelet, og så spørsmålet er dagens klima, dagens økonomi, slår det beina under noen av de her? Ja, det er klart, de kan spredde ut, og kursene kan falle. KMC, selvfølgelig, det er eiendom, det er litt industri, det er litt vanskelig å vite hvilken bucket du skal putte i, men hvis eiendomsmarkedet blir skikkelig surt, så vil det slå inn over der. Poenget er at disse står seg nok, i hvert fall til vårt skjønn, står seg godt igjennom. Om det blir en kick the can, amend and extend, så tåler vi det også. Men det virker veldig fornuftig kjøp. Så skal jeg ta to ord om fondsobligasjoner, som er en, i hvert fall en gammel, som jeg har en kjærlighet for. Jeg bare tok med en veldig, veldig enkel illustrasjon, så alle logger seg på her. Du har jo på en måte egenkapitalbevis, og utjevningsfond og grunnfond i bånd. Så har du fondsobligasjoner, og så har du tier 2 ansvarlig lån der. Og så har du da senior innskudd over der. Ikke sant? Så dette er jo da prioritet, lav prioritet, eller les høy risiko, og litt mindre risiko. Og det er risikoelementer ved fondsobligasjon. Egenkapitaleiere som kommer på banen nå, de som jeg snakker med, de sier dette er DNB-risiko, sier de. Og det er jo det, men det er en DNB-fondsobligasjonsrisiko, så man skal ikke undervurdere at det er, hva skal jeg si, en låneavtale som gjør at du sitter dårligst til hvis det blir ordentlig surt. Men det har jo stått seg gjennom gang på gang på gang, og i hvert fall jeg og vi er veldig komfortable med det her, og bankene er jo gode og solide. Så ja, det kan du sikkert lese senere, men det er noen elementer der, noen risikoelementer er det. Her ser vi spreddene. Ta den mørkeblå, det er da typisk SR-bank Midt-Norge. Vi er cirka på 400 punkter. Vi gjorde Sparebanken Vest, det er vel siste regionbank, på 390 punkter over Nibor nå forrige uke. Og ser vi også på ansvarlige lån, så ligger vi her nå oppunder 200 punkter. Også veldig gode kjøp. Et moment som blir mer og mer diskutert, og viktigere er egentlig selve kupongen, at en høy kupong er bra. Jo høyere kupong, du kan si, den obligasjonen som vi utsteder her, den skal jo refinansieres om 5 år. Hvis det er veldig mye dyrere å refinansiere den obligasjonen om 5 år, det vil si at spredden, la oss si du må betale
800 punkter og ikke 400 punkter, så kan tilsyn og banken vurdere dit hen. Og hvis da banken i tillegg er litt ute og eller, har litt problemer, og utsette den refinansieringen og bare rulle videre. Det har du muligheten til. Men hvis du har en høy kupong, så er sannsynligheten for at det er billigere å refinansiere seg om 5 år, mye større, og da refinansierer det seg. Dette, vi har ikke sett dette i praksis. Vi vet ikke helt hvordan det blir håndtert, men det er et tema som blir, hva skal jeg si, mer og mer diskutert. Jeg er ikke veldig redd for det, men det er på en måte, det er der. Så fondsobligasjoner, jo høyere kupongspredd, jo bedre. Snart ferdig, Kristoffer. Her er bare rentepåslaget, kreditspredden. Vi er oppe i 7,5% på store, gode norske banker. Og her har en liste over de siste emisjonene som har vært gjort. Eksempelvis, jeg har nevnt det, Sparebanken Vest. Her har vi da kupongspredd, 390 punkter eksempelvis. Vi ser DNB har vært en hyppig utsteder i det siste, og de betalte 400 på sin siste. Fantastisk god kjøp. Ok, hva nå? Vi har vært highs and lows i 2022. Relativt lav aktivitet i annonsmarkedet. Litt kjedelig for oss meglere, ikke sant? September og oktober bar preg av frykt, redd for outflow, og vi prisa alle kreditter likt. Vi klarte ikke å skille gode og dårlige kreditter. Det ble bare sånn, alt skal ut, og vi vet ikke helt hvor mye. Og så har vi da i siste måneden fått en mer intelligent prising, hvor de gode casene blir prisa riktig, og de gode casene vinner, og eksempelvis at Wilhelmsen hatt en bra spread i. Det er et sånt eksempel. Det ble ufortjent straffa. Nå får de på en måte kredd for å være en bra kredit. Emisjonsmarkedet har tatt seg opp. DNB har gjort fondsobligasjoner. Midt-Norge, Sparebank 1 boligkredit. Aker ASA har akkurat kommet med opp til flere emisjoner. Den er jo sånn i grensland på Hild IG. Flere svenske utsteder har våknet. Jeg forventer et ganske så busy marked ut året på emisjonssiden. 2023. Se litt inn i glasskula. Jeg tror det er et stort utfallsrom. Jeg var inne på 400-800. Jeg synes det på en måte kanskje sånn sett gjelder. Men jeg vil nok kanskje sagt mer 600-400. Mange gode kjøpsmuligheter. Styr unna de flest mulig skjær. Ikke noe nytt i det. Men det er så god yield at hvis du unngår de dårlige kreditene, så blir det her veldig, veldig bra. Ikke bli for grådig. Kjøp kvalitet. Og selv om det spreder litt ut og blåser litt ut, så har du så høy carry fra måned til måned her, at det er bare sitt rolig i båten, og så er du plutselig så er du tilbake igjen. Kjøp mer eventuelt. For bli investert, add på 7, 8, 9, 10%. Det er sjeldent feil over tid. Det er det vi har nå. Så uten å konkludere noe, så er det kanskje noe som er dyrt, og noe som kan ses på som billig. Så det var vel, ja, kan jeg egentlig la den stå? Er det noen spørsmål eller kommentarer eller et eller annet? Spørsmål til Fred? Jeg har fått et tikket inn på mobilen min, Fred. Altså, du nevnte jo innledningsvis her at, som du sa, godteposen blir stadig større og større for forvalterne. Ja. Altså, bedre og bedre diversifisert marked. Er det noen spesielle sektorer dere ser på en måte vekst innenfor fremfor andre? Fremover? Nei, altså, jeg kan gå tilbake. Er det det? Altså, man legger kanskje merke til at det er mindre, skal jeg si, la oss si oil service da. Det er kanskje det jeg har lagt mest merke til. Eiendomssektoren i Norge beskrivet er her ganske så stor. Jeg er litt sånn overrasket at den er såpass stor, for å være helt ærlig. Når jeg prøver å regne hvem er det, så klarer ikke jeg det opp, men det gjøres en del sånne emisjoner som går under radaren, og som ikke er kallet gjerne i det likvide markedet.
Men nej, altså, ikke sant? Nå du har First Camping ute, altså det campingplasser, altså det alt mulig som helt utenkelig, ikke sant? Før så skulle du ruste, det skulle være stål, du skulle kunne sparke. Da var det bondeball. Men nå går alt, egentlig. Ja, nei, jeg har ikke noe godt svar på det egentlig. Det ligger vel egentlig her da. Vi kan jo se sånn sett. Ja, så det er litt ja, i alle mulige sektorer. Alle mulige sektorer, og det er det som er litt gøy da. Ja, ja, ja. Absolutt. Andre spørsmål til Fred før vi haster videre i programmet. Hvis ikke, tusen hjertelig takk, Fred. Ja. Veldig, veldig bra. Kontaktpunktene mine står vel på forsiden, så det bare å... Vi sender ut presentasjoner fra seminaret i etterkant på de som... Skal jeg bare trykke meg frem her. Mens jeg trykker... Fred nevnte dette med fondsobligasjoner. Jeg kan jo bare nevne det for de av dere som ikke vet det. Vi har et eget fond som kun investerer i ansvarlige lån og fondsobligasjoner. Alfred Berg Nordisk Ansvarlig Kapital. Veldig hyggelig yield-nivå der og nå, rundt 7%. Og med det da av utstedere som i all hovedsak kan ses på som investment grade. Så veldig god verdi også der. Vi skal haste videre. Jeg har tatt opp denne sliden. Denne er fra 12. januar i år. Fra Finansavisen. Som det står her, Oslo Børs er jo en sinke i forhold til Stockholmsbørsen. På Stockholmsbørsen på dette tidspunktet så var det da notert eiendoms- og entreprenørselskaper med en samlet verdi på over 1 billion kroner. Mot ca. 100 milliarder på Oslo Børs, altså 10 gangen på Stockholmsbørsen kontra Oslo. Jeg kan love dere at den totalverdien på 1 billion kroner i januar, den er ikke 1 billion kroner i dag. Den er betydelig lavere. Og jeg bruker den egentlig bare som en innledning til Glenn her, for dette viser jo da at dette er i all hovedsak et svensk problem. Og det skal Glenn se litt nærmere på. Glenn Kringhaug fra ABG, kreditanalytiker der og partner. Du har vært analytiker i ABG siden 2015. Ja, stemmer. Så det har blitt noen analyser, får vi si. Ja, absolutt. Glenn skal se litt nærmere på det nordiske eiendomsmarkedet innenfor high yield. Se litt på hva som har skjedd, og ikke minst hvor er det vi er akkurat nå. Er det tid for å kjøpe svenske eiendomsobligasjoner? Så yes. Vær så god, Glenn. Veldig hyggelig å ha deg. Takk for det. Fred sa vel at han har lyst til å prate mer om eiendom. Jeg er jo heldig at jeg skal få lov til å gjøre det. Og det som er litt kult, det er jo dekt eiendom. Jeg jobbet med aksjer de første årene mine i ABG. Jeg har dekt eiendom da også, så totalt i nesten 8 år. Det har aldri vært, altså eiendom har vært det kjedeligste å dekke. Det har aldri vært noe interesse, for det har aldri skjedd noe, så jeg synes det her er litt kult at industrien som er viktig for meg gjør det litt dårlig. Det har gjort at det har blitt interessant, og gjort arbeidsdagen mye mer spennende også. Så jeg synes det er veldig gøy å kunne prate om det her. Dette var Fred litt inne på også, men dette er jo et overblikk over high yield-markedet i Norden etter sektor, på samme måte som Fred viste frem. Og totalt i Norden så er ca. 27% eiendom. Det er den største sektoren. Det står eiendom og construction, men det er 99% av det er eiendom. Og som Fred også var inne på, dette, og også Kristoffer her, dette er jo hovedsakelig et svensk problem. I Sverige så er det 40-50% av markedet, i Norge er det mye mindre. Så det er en stor sektor. Og en annen måte å sette litt i perspektiv på i forhold til andre investeringsinstrumenter er jo totalt, hvis du tar med investment grade, så er det ca. 77-78 milliarder euro fra nordiske selskaper i markedet. Market capen på børsene var jo over 1 milliard ved starten av året her. Nå er den under halvparten, ca. 46 milliarder euro totalt i Norden, stort sett i Sverige. Så markedet innenfor obligasjoner for eiendom er mye, mye større enn market capen som de har på børsene. Så det er et stort marked. Og det ser vi over tid her, hvordan utviklingen har vært. Og dette var også litt Fred inne på, at før så skulle alt du gjorde kreditter på, det skulle være, du skulle kunne sparkes i, det skulle være stål og så videre. Og det er jo det som var på en måte legges inn, hvis vi ser tilbake på den sliden her. Det var liksom tidlig, spesielt i high yield, så var det liksom, det var olje, shipping og så videre som var i markedet. Og så kom liksom eiendom opp, og når Sverige har vist den veksten som Fred viste til, så er det eiendom som har vært en stor driver bak det. For det var liksom, det er assets det også. Det er noe du kan ta på.
Og den veksten har jo fortsatt. Veldig mye av det som har kommet de seneste årene er jo nye ting. Campingplasser som også ble nevnt. Og tech som har kommet med gode ideer og så videre, hvor det ikke er noe harde assets. De har drevet en stor del av veksten, men også eiendom spesielt i Sverige. Og spesielt her egentlig i den perioden her da, hvor vi ser etter 2015 og 2016. Og hvorfor det man tror? Det har selvfølgelig med rentene å gjøre. Du ser her oppe, så ble det utrolig interessant for eiendomsselskapene å funde seg i obligasjonsmarkedet. Slipper avdrag, kan investere mye mer på vekst og bruke cashflowen på det. Og obligasjonsmarkedet blir jo mye mer kompetitivt versus bankmarkedet i forhold til hva det har vært tidligere. Og så ser jeg på den lange historien her. Renten har jo falt. Dette dekker jo nesten hele mitt liv. Det har falt hele veien, med unntak av korte perioder. Men nå har vi den oppgangen her, som er ekstremt dramatisk. Nibor fra 0 til over 3% omtrent, og lange rentene her med 5- og 10-års swap opp fra en halv til 3-3,5%, så opp 200-300 basispunkter. Enorm utslag. For eiendom, hvis du ser veldig enkelt på det, så er jo eiendom et spill på renter. Det er jo ganske åpenbart. Måten man priser eiendom på, holdt jeg på å si, det viktigste tallet å snakke om for verdier er jo yielden, altså avkastningen på eiendom, leieinntektene delt på eiendomsverdien. Og den følger renter. Og så har du selvfølgelig innslag av inflasjon og så videre som også slår. Men yielden er liksom det viktigste tallet for eiendom. Og som vi ser her i grafene, har du lyseblått og i brunt, så har du eiendomsyielder på gode eiendommer, altså prime, og mindre gode eiendommer, som i forhold til rentene. Dette er 10-årssvoppen da. Følger hverandre ganske bra og skal gjøre det. Det skal ikke være et 1-til-1-forhold, men det skal være en sammenheng. Og nå, når rentene går opp så voldsomt som nå, så sier det seg selv at yieldene skal opp, og det betyr at eiendomsverdiene skal ned. Det er der vi står. Men det som er bra, jeg tar både litt på investment grade, også litt på high yield. Det som er bra fra et kreditsperspektiv, det er jo at du har jo en verdibacking, i stort sett disse navnene her. Dette er hvordan selskapene rapporterer tall selv. Det ljuger litt. Du ser for eksempel at Entra har en LTV, eller belåningsgrad, på 52%. Hvis jeg skulle beregne det på samme måte for alle sammen, så ville Entra faktisk vært litt lavere, mens alle andre ville vært høyere. Så det er bare et interessant sidepunkt. Men dette er på rapporterte tall. I snitt har det en LTV på ca. 40% på investment grade, og high yield på ca. 56%. Det gjør at du har ganske mye å gå på. Verdiene skal falle mye før du som sitter i obligasjonene skal på en måte tape penger, hvis du ser veldig enkelt på det. Du har backing av verdier, som etter alle sannsynligheter bør overgå det du har i krav. Og eiendomsverdier faller 40-60%. Det har vel knapt skjedd. Etter hva jeg vet, så har det ikke skjedd i nordisk, i hvert fall ikke norsk historie. Du hadde vel Kristiania-krakket på slutten av 1800-tallet, hvor prisen i Oslo falt med et par og 30%. Og da hadde jo bankene, jeg kjenner ikke så godt i den perioden, jeg har ikke så gode erfaringer fra da, men etter hva jeg har hørt, så var jo bankene ekstremt utlånsvillige, og det ble en sånn pyramidespill nærmest. Alle fikk låne penger, alle kjøpte eiendom, og lånte opp mer og mer, og det ble solgt i sånne runddans. Det var en helt insane omløpshastighet av eiendommer i Oslo, spesielt, som til slutt knakk sammen da. Og da falt verdiene med 34%, mener jeg det var, men jeg har sett litt forskjellige tall på det. Og så hadde du bankkrisa på starten av 90-tallet. Da hadde du falt på omtrent det samme. Og det er det, til og med det er det du må se for deg, for at det her skal på en måte begynne å bli skummelt, med perspektiv om å få tilbake pengene. Det som også er interessant, er jo, som også Fred var litt inne på, sammenlignet aksjemarkedet mot obligasjonsmarkedet, er jo at kreditene har jo ofte falt, eller ikke ofte, men i enkelte tilfeller falt like mye som aksjer. Dette er et eksempel med Castellum, en lang fastrenteobligasjon. Det er de som har fått mest beating, åpenbart på grunn av renterisikoen. Men det er fortsatt ikke fornuftig, eller det maker ikke sens at en obligasjon skal falle like mye som egenkapitalen i verdi egentlig, før du liksom virkelig vet at her er det ingen som får noe som helst. Da skal det til null. Her har du egentlig sagt at aksjene og obligasjonene, og også her med en hybrid, det kan sammenlignes litt med disse 81-sene i bankene, men en hybridkapital som ligger i sikkerhet mellom obligasjonsgjeld og aksjer, de har falt omtrent like mye. I obligasjonene så har du jo nedsidebeskyttelse i større grad enn i aksjene, mens i aksjene har du mer oppside, så aksjene skal svinge mer, teoretisk sett.
Og det jo ikke case her, og det gjør at første tanke at noen tar feil. Det aksjemarkedet eller obligasjonsmarkedet? Det kan man ikke si for sikkert, bare å se på grafen her, men noen tar feil en ganske enkel påstand å komme med. Og i aksjemarkedet i dag, så priser man inn, ikke bare for Castellum, men for mange av disse andre børsnoterte selskapene, så priser man inn at eiendomsverdiene skal ned med rundt 20%. Skal du tappe penger på obligasjonene, på nominell verdi, så må eiendomsverdiene falle med type 40% pluss. Men nå handler det jo til en ganske lav cashpris også. Så skal du tape penger du kjøper i dag, så må eiendomsverdiene falle med type 50-60%. Med liksom med perspektiv med verdi, eller asset backingen da. Jeg tror kanskje sannheten er nærmere der aksjemarkedet ligger, og da jo dette et veldig godt tidspunkt å eie eiendomsobligasjoner på. Og det ser vi litt, for å ta litt historien her, og det skjedde jo egentlig i juni, da falt gulvet under, for disse, dette jo investment grade-selskap. Gulvet bare forsvant, cashprisene bare raste og raste, og de spesielt hybridene som du ser helt ekstrem utslag på her, det bare falt. Og så begynte man å se i sommer, så begynte man å se tegn til at inflasjonen skulle pike, skulle stoppe. Da begynte alt å handle kraftig opp, men det skjedde utrolig fort. Og så ble alle fintet ut, for inflasjonen duret på litt videre, men man skjønte at det var ikke ferdig enda, og ting begynte å fortsette å falle igjen. Og så fikk du tall her i USA for par-tre uker siden, to uker siden kanskje, som viste at inflasjonen var ganske godt knept ned, da ting begynte å handle opp igjen. Og det er det som er interessant, fordi jeg tror mye av risikoen som er priset inn her, at rentetoppen ikke blir nådd, og at det bare skal fortsette å dure på, og da vet man ikke hvor det ender. Men hvis det stopper nå, eller man vet hvor det stopper, og det kanskje til og med snur, da skal det her handle på helt andre nivåer. Og vi kan vise det på litt andre måter. Dette er en indeks for nordisk high yield eiendom, hvor du har NIBOR, altså referanserenta i bunn, og så har du kredittpåslaget, eller spredden, mellom der. Og litt som jeg snakket om tidligere, den effektive yielden på eiendom i snitt i Norden på high yield er nå over 11%. Det er faktisk 11,4 hvis jeg hadde tatt med decimal. Det er jo langt over der du var i mars for 2,5 år siden, og ting bare, likviditeten bare tørka helt opp, og det var bare fullstendig maniac, kalt jeg på å si. Nå har det jo vært en sånn der slow ride opp dit, på et enda mye høyere nivå. Å få 11%, eller over 11% direkte avkastning på å sitte med gjeld i eiendom, det er ganske, ganske sykt. Hvis du tenker deg, sammenlignet med egenkapital, typisk egenkapital på en eiendom, eller en eiendomsgild da, kan det være type 5%. Kanskje du girer med 50% banklån, betaler noen rente på det, så kanskje det er liksom opp mot 8-7% avkastning på egenkapitalen, før eventuell prisstigning. Og så får du nå mye bedre sikkerhet på 11% i high-yield-markedet. Det er unprecedented, og det er ganske spennende. Og hva er det som har skjedd? Hvorfor har det skjedd? Det ene er jo selvfølgelig referanserentene, og det har vi snakket mye om nå. De er opp, dette er jo NIBOR, så spotten, men ser du på lange renter, så er det opp rundt 200 basispunkter, eller 2%-poeng. NIBOR opp nesten 300. Men risikopåslaget, og det er jo ikke så tydelig den grafen her, da, med tanke på at det er, aksen er litt, ikke helt synket, alt jeg på å si. Men risikopåslaget for nordisk høyrente i eiendom er opp med ca. 400 basispunkter, eller 4%-poeng. Så det betyr at cashprisen eller fallet i eiendomsobligasjoner forklares 2/3 av høyere risikopremie og ikke høyere renter. Og ser du over tid, så skal jo risikopåslaget eller spreden skal jo være tilnærmet, alltid litt feil å si, men litt banalt sagt, skal jo det egentlig være mean reverting, så lenge risikoen forblir uendret. Og så er noen ting som tyder på at risikoen er høyere. Som jeg nevner her, noen fundamentale grunner. Det er at høyere rente, det slår negativt ut på verdiene. Verdiene skal ned, LTV-en blir høyere, og risikoen derfor høyere. Og betjeningsevnen og rentekostnaden, som er den største kostnaden for disse selskapene, blir høyere. Så risikoen øker jo åpenbart i det markedet vi har nå. Og i tillegg til denne makroøkonomien, som er usikker også, blir det en stor resesjon, så vil kontorledighet og så videre kunne øke, vanskelig å få gjennom leieoppgang og så videre. Så det er jo en makroøkonomisk og andre fundamentale grunner til at kredittpåslaget skal opp. Men jeg mener at det er ikke fundamentale grunner, og jeg kaller det kortsiktig støy, for det vil alltid være der, men det gjør at du får kortsiktige svingninger, som på en måte henter seg inn igjen. Jeg mener de type faktorene har slått mere. Og da snakker jeg om
Ja, som har blitt snakket om tidligere, at i Sverige spesielt, da, så 40-50% av markedet er eiendom. Og hva skjer når alle skjønner at okay, nå skal rentene kraftig opp? Da ser du ser dum ut hvis du sitter med halve porteføljen din i eiendom i et sånt marked, for å si det litt banalt. Så kundene vi pratet med, type, spesielt i Sverige, de sa at vi må selge eiendom, vi må ta ned eiendomseksponeringen. Det er bestemt fra øverste hold, vi må bare gjøre det. Det skulle alle gjøre. Det blir sånn der førstemann ut døra-greie. Og da var det vanskelig å selge, for så vidt også en sånn interessant effekt av det, at det var vanskelig å selge de dårligste eksponeringene, man fikk solgt de beste selskapene oftest. Så det ble et salg der. På samme tid så begynte alle fondene å få uttrekk, eller alle blir feil å si, men generelt i markedet så var det uttrekk. Kundene tok penger ut av high yield og investment grade, som gjorde at de måtte jo selge enda mer for å klare å ta ned eksponeringen. Og en like stor faktor, sannsynligvis, er at valutaen i Norden svekket seg. Både svenske krona og norske krona svekket seg mot for eksempel euro og dollar. Og når fondene og andre investorer har eksponering i euro og dollar, som de typisk da valutasikrer, så må de stille mer cash på bok som sikkerhet. Og det gjør at salget av papirene de har blir bare akselerert. Og så blir det en sånn ball som ruller på. Alle skal selge eiendom, alle får uttrekk, og du må stille mer sikkerhet i cash. Jeg tror de effektene er minst like store. Så jeg sier ikke at, gitt hvordan ting ser ut nå, så sier jeg ikke at det hadde ikke vært fair at den spreaden her skulle vært på 350 basispunkter, eller hva det var for noe her. Men kanskje den skulle være 450-500, kanskje. Det kanskje ville vært rettferdig. Det er min påstand. Og da har du jo fantastiske muligheter her. Og jeg viser også litt på de ikke-fundamentale grunnene. Her har du de grafene til venstre. Det finnes ikke noe perfekt statistikk på det, men vi prøver å lage noe så bra som mulig. Og ser man siste fire kvartaler, så har det vært netto uttrekk fra både norske og svenske high yield fond. Over tid, hvis lenge man antar at økonomien skal vokse sånn, så skal det heller være, for Guds skyld, for å håpe, skal heller være netto innskudd. Men det er i hvert fall ikke noe som kan pågå i evigheten. Så det er en ikke-fundamental eller kortsiktig støy, vil jeg påstå. Og så har du valutaen. Når du får dollaren koster over 10 kroner, var vel 11 kroner på det verste, selvfølgelig midt i USA-ferien min. Og sammen med sekken, som også svekker seg mye, det slår. Og det er ting som, ja, jeg tror ikke alle her antar at den effekten skal slå ytterligere, da. At norsk og svensk valuta skal svekke seg mer. Ikke sikkert det skal tilbake til liksom 5 kroner for dollaren og så videre, men de nivåene vi er på nå, det er liksom mindre rom for ytterligere svekkelse, da. Og det vil liksom bedre de ikke-fundamentale og fundamentale grunnene og den kortsiktige støyen. Så tenkte jeg til slutt, og sa, så jeg er jo åpenbart veldig, jeg mener det finnes fantastiske muligheter her. Generelt så er det et bra tidspunkt å kjøpe på. Det er litt sånn som Fred sier, får du yield på 7, 8, 9, 10, 11%, så der kan du sjelden ta feil. Og jeg er helt enig i alt det han sa, om at du skal, man kan finne kvalitet her også, og man skal fokus på det. Du skal unngå skjærene, og her markedet er så bredt, og det er så mye kvalitet som man kan plukke, så man trenger ikke å ta så mye risiko heller. Og da drar jeg med fire navn her. To innenfor high yield, og to innenfor investment grade. Det er også artig da selvfølgelig at Fred tok med KMC også, som jeg har her. Jeg kan bare ta veldig kjapt på alle sammen. Midstar, det er et selskap som eier hotelleiendom. De har en utrolig sterk balanse, som du ser her. Altså, hvis du ser på balanse og kredittmetrics, 42% LTV, rentedekning på over 4-gangen, og så videre, og se på kontantstrøm alt mulig, og hvor fort de leverager, og så videre, så ser det ut som en investment-grade kredit. Eneste grunn til at det ikke er det, min påstand, er størrelsen. De har en portefølje på 9 milliarder. Man kan vel grovt sett at du på eiendom sier at porteføljen bør i hvert fall være det dobbelte, for at du kan bli investment-grade. Så er størrelse med et issue der. Men metrics ser superbra ut. Det som også er bra med hotelleiendom, det er egentlig to ting som er ekstremt bra for hotelleiendom, og som er viktig nå. Det ene er at de fikk jo en trøkk i 2020. Vi kan bla litt tilbake her. Ja, vel ikke. Så du ser her da. Dette er jo generelle yielder i markedet, så ikke hotelleiendom. Ja, det kommer jo ikke så tydelig frem her da. Men i 2020 så kom yieldene ganske mye ned. Eiendomsverdiene gikk opp. Fordi rentene gikk i gulvet på grunn av pandemien. For hotelleiendom så skjedde det derimot det motsatte. Hotellmarkedet var jo utrolig dårlig. Det var ingen som kunne reise. Så de slet jo, så hotelleiendommen ble jo skrevet ned i verdi. Og så tenkte alle at nå skal vi begynne å skrive det opp. Og så skjer kanskje ikke det, men du starter på et lavere utgangspunkt da. Yieldene der har allerede kommet ut, mens andre eiendommer er på vei til å komme ut. Så at
potensialet for prisfall, og det som i bøkene til Midstar sannsynligvis nærmere virkeligheten og transaksjonsmarkedet enn det du ser i andre eiendomsselskaper. Så LTV-tallet nok mer representativt for hvordan det ser ut om et år, for eksempel, enn det det for andre selskaper, for å si det på en annen måte. Det andre som bra med hotelleiendom at det omsetningsbasert leie. Nå leste jeg, kom tidligere Balder i dag, som jeg for så vidt også har på liste her. Det mye boliger i Stockholm blant annet. Jeg sier at de fleste eiendomsselskaper får utgangspunkt i inflasjonsjustering på leien sin, automatisk. Mens for boliger, som Balder har en del av, så det i Sverige så det som forhandlinger. De får kun 3,25% økning i leieinntektene på boliger i Stockholm. Årlig forhandling som nå. Så får de et 1 prosentpoeng ekstra i sånn midlertidig. Men de får ikke den fulle inflasjonen som på 10%. Innenfor kontoreiendom og sånt og så videre, så får du 10%. Men leietaker har jo makt. Vi sier vi går konk hvis vi må betale 10% høyere leie. Da blir det forhandlinger, og det ikke sikkert du får den samme leien. Innenfor hotelleiendom, så det omsetningsbasert leie. Jeg bor jo en del på hotell, farter rundt, og jeg er helt overbevist om at hotellprisen i snitt opp 100%. Så ser jeg at statistikken sier ikke det. Statistikken sier kanskje at det opp 30-40%. Men jeg føler jeg betaler alltid dobbelt så mye som det jeg ville gjort for et år siden. Og det kommer til å gå rett inn i lomma. Ikke rett inn da, men en del av det kommer til å gå rett inn i lomma på Midstar. Så de får en kraftig økning i leieinntektene. Og det siste som positivt med Midstar, det ble mye om Midstar, jeg skal prøve å være litt raskere på det neste, det at de eide av pensjonskasser, svenske pensjonskasser, som har dyttet milliarder inn i selskapet her, de kommer til å være der også i fremtiden. Så de har tilgang til kapital. Super solid kredit. Og den gilder cirka over 9% i dag. Fantastisk kredit. Så det KMC, som Fred også nevnte. Det som bra med de, som en styrke, det at de har, det ene balansen, som egentlig ganske bra, og den obligasjonen der, som litt spesielt i forhold til resten av markedet, den sikret med pant i de fleste eiendommene til KMC. Du har ikke noe bankgjeld foran deg på 39 av eiendommene, hvis jeg husker riktig. Også en ganske høy yield, som gjør at du har ikke en rentesensitiviteten. Du får en ganske bra cashflow på eiendommen, du klarer å betjene renter i en større grad, og om eiendomsverdiene, eller om yieldene skal opp, så slår det mindre på verdien på eiendom med høy yield enn det du gjør for eiendom med lav yield. Det ser vi på boligpriser i Stockholm nå, ned 13%. Det eiendommer som har 2% yield, faller masse. Logistikk- og industrieiendom har du egentlig ikke sett det. Det der det fortsatt ser transaksjoner som i tråd med tidligere verdier. Du har egentlig ikke begynt å sette noen fall der enda. Så det en styrke med KMC. Den får du over 10% på, og den forfaller om et år. Og det skal ikke sammenligne eierne der med pensjonskasser i Sverige, men det også eiere som har vist at de i stand til å støtte selskapet tidligere. Og det også viktig i det markedet vi har i nå, den usikkerhet man har. Så har du på investment grade, Balder og Castellum i Sverige, begge to. Hvis du spør en svensk eiendomsperson om hvilket eiendomsselskap i Sverige som best, hva det mest solide, så sier de enten, jeg tør nesten å vedde mye på det, sier de enten Balder eller Sagax. Det to selskaper som liksom en klasse for seg selv, i hvert fall hos aksjeinvestorer, på grunn av historikken de har hatt, men også fordi de gjort de riktige tingene. Og spør du hvilke personer som de beste innenfor eiendom, så det Erik Selin, kongen i Balder, og hovedeier i Balder, og han David Mindus, som bak Sagax. Og Erik Selin i Balder, han tror ikke på utbytter. Selskapet, altså hvis du tar utbytter ut av selskapet, så tror du ikke at da har du gitt opp selskapet på en måte. Du må tro på at de klarer å fortsette å skape mer avkastning. Så Balder tar ikke noe utbytter. Pengene skal bli igjen i selskapet og reinvesteres der. Det veldig bra. Det sånt en kreditinvestor elsker å høre. Og i tillegg så har han masse, like mye formue utenfor Balder i andre investeringer som i Balder, så han har mulighet til å stille opp med kapital. Og når da det selskapet som har gjort det operasjonelt best i lang tid i Stockholm, så gir det en bra trygghet. Og de også har en relativt grei balanse. Og så har du Castellum, som også det liksom svenske Entra, men kanskje litt minus fortegn, litt dårligere kvalitet kanskje på eiendommene. Men også et veldig bra selskap, hvor det skjedde en sånn game changer for noen uker siden, hvor du hadde en typisk i svenske eiendomsselskapene, de kontrollert av en person som har mye belåning også utenfor selskapene og avhengig av utbytter for å betjene sin egen gjeld, og ikke klarer å støtte selskapet. Det hadde Castellum også. Han, eieren, måtte til slutt selge aksjen sin, eller mesteparten, til Akelius, som det mest solide balansemessig eiendomsselskapet i Sverige. Solgte mesteparten av hele porteføljen sin i fjor til Heimstaden, og sitter med masse kapital, masse cash,
og klart å investere. De tok over en del av aksjene i Castellum og kjøper aksjer i annonsmarkedet og skal støtte selskapet og gå rett ut og sier at vi skal beholde eller til og med bedre ratingen. De mener at kapitalstrukturen i selskapet nå er for dårlig, de vil bedre den. Det er jo ting som er veldig positive. De får du på yielder på 8-9%. Kjøper du den, altså det er bra nok. Man skal ikke chase den siste 1 eller 2 prosentpoengene, mener jeg da, i forhold til det her. Du finner sånne navn, og det finnes jo flere. Dette er bare fire, ikke tilfeldig, de fire, det er de fire jeg liker best. Men det finnes flere i tilsvarende klasse da. Og det er helt unprecedented muligheter i det markedet her da. Så jeg er stålbull på disse kreditene her. Ja, det var egentlig det jeg hadde, tror jeg. Ja, det var det jeg hadde. Er det noen spørsmål? Ja. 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 Da kommer jo eiendomsprisene ned, og så kommer vi se loan to value som stiger. Kommer flere selskaper bli nødt til å hente egenkapital? Ja. Ta første spørsmål først. Altså, du har jo den enkle måten å si det på. Den første referansen er jo rentene. Så rentene opp, lange renter er opp ca. 200, si 200-300 basispunkter da. Så enkle analysen er å si at yieldene skal opp det samme. Så ser man, det finnes studier på det også, og det finnes grunner til at det ikke er et 1-1 forhold. Og det er at du har marginale kjøpere. Altså hvis, når yieldene, sånn som det har vært nå da, du har hatt yielder ned på, ja, dette er prime yield på ned mot 3%, men du har jo liksom yielder som er ned på 2-tallet. Da mister du en del potensielle kjøpere. For eksempel pensjonskasser. De skal ha sin avkastning, og de skal ikke ta så mye gjeld. De skal ikke ha noe risiko for leietakere, så de har en del kriterier. De beste eiendommene blir ikke relevante for pensjonskassene lenger nærmest, da, når yieldene kommer under visse nivåer. I tillegg så er det disse mindre selskapene, de har ikke mulighet til å handle eiendom på de yieldene der. Det er kun de store som kan funde seg i euromarkedet til 0% rente, basically. De kunne gjøre det. Det var de som var villige til å kjøpe eiendom på de yieldene. Men når yieldene kommer opp, da kommer disse mindre selskapene med høyere finansieringskostnader på banen. Pensjonskasser kommer gradvis mer på banen. Så du har marginale kjøpere som kommer på banen når yieldene kommer opp. Og det gjør at det er ikke et 1-1-forhold. Og det ser man også på studier som viser at det typisk er sånn 50%, eller 0,5 beta da. Hvor du ser at yieldene ofte stiger med halvparten av leien, nei, av renten. Mulig at det er problemet med den analysen er at det er testet i en periode hvor yieldene stort sett har falt. Så jeg sier ikke at det er riktig, men jeg tror at yieldene skal opp med et sted, si mellom en halv og en ganger det renta går da. Og da skal yieldene opp med cirka kanskje 150, kanskje 200 basispunkter. Og da er jo verdiene for mange av de her ned 20%. Og det er jo før, altså du får inflasjon også, ikke sant, som hjelper litt. Og det er jo det aksjemarkedet priser inn. Så jeg tror jo, mitt syn ligger jo mer der, men som disse rentekurvene som ble vist deg tidligere viser, så tror jo markedet tror at renten skal ned på et tidspunkt. At det skal falle litt, kanskje, det skal selvfølgelig ikke tilbake til der det var, sannsynligvis, men at det kanskje skal stoppe litt, og så komme litt tilbake igjen da. Da tror jeg det er liksom en sånn worst case da, og da er verdiene ned 20%. Og så er det andre, jo om de må hente egenkapital. Noen må jo det på et vis, og det er veldig mye prat om rating. Jeg tror for selskapene sitt perspektiv, så den direkte effekten av å bli nedgradert fra investment grade til high yield da, som er det relevante, den er ikke så stor, fordi den effekten får de først hvis de skal ut i markedet til nye obligasjoner og refinansiere, og det markedet er jo stengt noe uansett. Men de skal ut dit på et tidspunkt, så de er jo veldig opptatt av det, naturligvis. Og så har du SBB i Sverige, da, som har, de har vel en låneavtale at rentemarginen går opp hvis det blir nedgradert, så de, for dem slår det direkte. Men de har jo fokus på den ratingen, så de jobber jo, så sannsynligvis noen, for eksempel Castellum, de kan fint hente equity, hvis det er det som må til for å styrke selskapet, og det snakker jo hovedeier om også. I Balder også så er det en mulighet, og Entra også til og med, kan det skje? Men de jobber jo med å selge assets for å unngå det. Så det kan skje, tror jeg, men jeg tror ikke det må skje for at selskapene skal overleve på en måte. Vi er ikke der. Vi er mer for at de tror det vil hjelpe selskapet, og det vil bedre kapitalstrukturen, senke finansieringskostnaden og så videre. Det er mer der vi er, enn at det er noe de absolutt må i desperasjon. Det er ikke noen kriseemisjon i selskapene, tror jeg. Og sånn som aksjene handler i dag, hvor de er på 50% rabatt til underliggende verdier, så er jo, altså markedsverdien av underliggende verdier er jo åpenbart lavere enn det som er i bøkene. Men det er mye billigere for de å selge eiendom til 20% rabatt da, enn å hente egenkapital på den nivåen her. Så jeg tror det sitter langt inne å hente egenkapital.
De som kommer til å gjøre det, de hvor hovedeieren kan bidra med sin andel og ikke bli utvannet. Og det gjelder Balder, og det gjelder Castellum, for eksempel. Der kan det skje. For det har skitt samme for Erik Selin, om han må hente penger på halv pris, holdt jeg på å si, så lenge han får aksjer til samme pris han nå. Men for eierne i SBB, som ikke har mulighet til å delta i en sånn emisjon, så er det verre. Ja. Jeg ser tiden løper av gårde, så jeg tror vi får avslutte. Hjertelig takk til Glenn. For de som ikke skjønte budskapet til Glenn, stålbull på sektoren og veldig gode nivåer. Skal vi se. Jeg tar opp denne sliden. For de som var på oppdateringen vi hadde i februar, så viste jeg denne sliden da. Vi stilte da spørsmål hvor robust vår high-yield-portefølje var i starten av 2022. Vi konkluderte da her med at vi med 2,3 år kreditdurasjon og en kupong-yield på 6,8%, som det står her, så ville vi kunne tåle 300 basispunkter spreadutgang før vi hadde spist opp kupong-yielden i fondet og gå i omtrent null for året. Hvis vi da ser hvordan det gikk, altså hvor robust har porteføljen vært i 2022, REF grafer altså, og markedsentiment som jeg viste tidligere, det har vært tøft i markedet. Vi har ikke fått 300 punkter spredd ut, men vi har fått kanskje 200 punkter spredd utgang i Nordisk High Yield, som igjen da med 2,3 års kreditdurasjon har gitt oss altså, negativt i underkant av 5% her. Så har vi fått ca. 6% på kupong-yielden vår. Det tar oss til rundt sånn 1,4% avkastning, som jeg viste innledningsvis her. Vi har levert 3,2, og det betyr jo da at forvaltningsteamet vårt har klart å ligge riktig eksponert i markedet, så de har tatt ut avkastning over det du bare kan regne med på at markedet har gitt deg. Så vi kan si en slags alfa her da på den aktive forvaltningen på ca. 1,8%. Nå er ikke året helt ferdig. Hvis vi antar da ingen spreadbevegelser ut året, at vi bare får kupongen, så vil du kunne legge på en prosent til på den avkastningen der. Som gjør at i et år hvor aksjer har falt ganske mye, både i Norden og internasjonalt, så blir det slett ikke gæren avkastning. Så tar vi veldig raskt. Vi nærmer oss 2023, så la oss gjøre samme øvelse da inn i 2023 der vi er nå. Kupong-yield 8,2%. Vi har nå en kreditdurasjon i fondet på ca. 2 blank. Altså, vi tåler mer enn 400 punkter spreadutgang før fondet vårt da går omtrent i null, og på at kupongen da blir spist opp. Det vil da eventuelt være 400 punkter på toppen av de 200 punktene vi har fått i 2022. Så vi snakker eventuelt om 600 punkter spreadutgang i markedet før vi da går i null omtrent i 2023. Så vi vil jo si at hvis det var robust i begynnelsen av 2022, noe det har vist seg å være, vi kommer ut godt på plussiden, så er vi i hvert fall robuste når vi begynner å bevege oss mot 2023, på sånn som det ser ut nå på de påslagene vi har der. Så da skal vi høre mer om hvor robust porteføljen er, Henrik. Neste mann ut, vår egen Henrik Høyholt, sammen med Maria Granlund som sitter bak her, utgjør da high yield-teamet i Alfred Berg. Vi har ansatt en tredje forvalter der, som begynner hos oss på nyåret, så da blir dere tre. Henrik, ja, over 20 års erfaring, jobbet med kredit og analyse stort sett hele ditt voksne liv, får vi si. Ja. Før du kom til Alfred Berg, bygget opp og ledet kreditanalyseteamet i oljefondet i London, men nå har du vært hos oss siden 2016. Så det er jo ja, gode 6 års historikk som du kan stå til rette for. Så nå gleder vi oss, Henrik, til å høre hvor du og Maria og teamet her ser på markedet. Du fikk med det bildet like minst, ser jeg. Ja. Så ut en eiendomsmegler. Nå har vi vært igjen mye tall her. Må jo selvfølgelig poengtere at dette er gitt at alle de selskapene vi har i porteføljen betaler renter, gjør opp for seg underveis, og ikke går i problemer. Det er da man oppnår de kupongrentene og de gildene. Så høye gilder er jo også et tegn på at risikopremien har økt, betalingen for konkurser er økt, og det skal også kompensere for at ikke alle går knirkefritt igjennom 2023-2024. Selvfølgelig, vår oppgave er å prøve å ha
minst mulig av de, og har vi noen dårlige selskaper ratingmessig, kreditkvalitetmessig, så må vi i hvert fall passe på at de er såpass små posisjoner, de loddene vi der har, at skulle det gå til en endring av låneavtaler eller at man ikke kan gjøre opp for seg, så skal ikke det slå beina under årets avkastning, og det skal heller ikke gjøre at vi underperformer kraftig et forventet avkastningstall for høyrentemarkedet. Nå har vi vært igjennom med Fred her med markedet, hvordan det har gått. Og jeg har jo møtt mange av dere før. Mange har gitt oss tillit. Jeg pleier alltid å begynne med denne grafen. Den utvikler seg underveis. Og kommentaren i det siste halvåret er jo at likvide markeder i den røde grafen her, samme grafen som Fred hadde på iTrax Crossover, den reagerer mer momentant fordi den er mer likvid. Så kan du si at en norsk høyrentegraf til tider preges av at likviditeten stopper litt opp, da får man ikke like mange datapunkter, og da reagerer det ikke nok. Så vi hadde et punkt her i september hvor det var samme kreditpåslag i et norsk høyrenteindeks som i en likvid bred europeisk indeks. Da var det på en måte et tegn på at noe er feil. Det skal være en ekstra premie å investere i Norge og Norden. Du skal kompenseres for likviditeten, du skal kompenseres for at det ikke er like mange offisielt ratede selskaper, det er mindre selskaper, etc. Diversifiseringen er like god, som Fred poengterte også. Vi har fått utrolig mye forskjellig å velge i. Og kreditkvaliteten skal være sammenlignbar, men man skal ha ekstra kompensert for de andre momentene. Nå er den balansen begynt å gjenopprette seg igjen, og sånn sett så er det grunn til å være mer positiv nå enn det vi var i august-september på en sånn relativ basis. En av to ting måtte skje, eller for så vidt begge tingene kunne skje samtidig, men kreditpåslagene begynte å komme ned i europeiske markedene, og vi har sånn sett holdt oss mer i ro. Så det gjør at vi får igjen et marked med relativt sett god verdi. Så var det jo eiendom da, som Glenn påpekte, det var kanskje kjedelig før. Det var de som finansierte billigst av alle i høyrentemarkedet. Og vi har i lang tid måtte ikke vært interessert i eiendomsobligasjoner, og spesielt ikke de svenske eiendomsobligasjonene, for vi så at det ble en enormt stor andel av markedet. Vi fryktet vi kunne få litt det samme som vi så i olje-offshore-krisen i 2014-2015, hvor ikke det at det ikke fantes gode selskaper, problemet er at den relativt store størrelsen, alle de svenske forvalternes store eksponering, alt dette i selskaper som er avhengig av en felles faktor, renten, i sånn grov sett, på samme måte som oljeservice og oljepris. Forskjellen er selvfølgelig at her er det jo eiendommer som er verd noe, mens det i oljekrisen var 3000 supplybåter uten kontrakt som ikke var verd noe. Det var bare en liability. Så det er store forskjeller sånn sett. Men vi har jo sett det at dette har slått til. Vi har fått noe eiendomsobligasjoner som finansierer seg dyrest av alle sektorene. Og vår viktigste bidrag til outperformance de siste årene har vært at vi har hatt 0% i svensk eiendom. Men nå, som Glenn påpeker, det er jo veldig gode muligheter når alt har blitt tatt ned. Kanskje alt har blitt skåret over samme lest. Gode og dårlige selskaper har blitt vektet ned. Og da fremstår det mye gode muligheter. Så det er ikke gitt at vi alltid skal være undervektet i svensk eiendom, men det har vært en veldig god bidragsyter de siste årene på en sånn sektorbasis. Og vi gjør lite sektortilnærminger. Vi gjør ikke en top-down-analyse. Vi ser på selskaper, og så blir på en måte portføljen satt sammen som den blir utifra de selskapene vi liker. Men akkurat på eiendom så tok vi et bevisst sektorvalg. Da. Og da ser man at sånn som status er nå, nå har jeg tatt Danske Bank sin pie for fordeling av obligasjonsmarkedet i Norden. Og da ser vi at eiendom er rundt 26%, mens vi har 3% som er logistikkeiendom og litt annen type, men ikke det som er hovedbolken av den rosa søylen. Ellers er det ikke så mye å kommentere når det gjelder på det sektormessige. Vi har en del IT-selskaper som ofte preges av gode, obligasjonsvennlige businessmodeller. Det være seg abonnementsstrukturer som gir visibilitet på fremtidige inntekter. De har ofte en god posisjon i selskapen som gjør at det er dyre byttekostnader, og som også gir en trygghet i at det er gjentagende inntekter her. Du må ikke finne opp noe nytt, du må ikke selge noe nytt hele tiden, men du har knyttet inn
kunder. Motpartsrisikoen blir jo vesentlig, men man er likevel en god attributt. Også det at du er i en vekstsektor. Ellers er jo denne stikker seg ut, men det er jo i seg selv en ekstremt diversifisert, kan si, en oppsamlingspost av alle mulige typer selskaper som faller under diversifisert industri. Så det er ikke noe å bli redd for. Men når det gjelder sammenligning med aksjemarkedet, så er jo det litt vanskelig. Kristoffer viste jo også en graf på det. Det vanskelige er jo at det er ikke de samme selskapene. Så hadde vi hatt Oslo Børs med sine selskaper, og så tatt alle, hvis alle de hadde hatt obligasjoner, og så hadde vi laget en graf på den utviklingen, så hadde jo dette bildet vært annerledes. Da ville sannsynligvis obligasjonene outperformet veldig aksjene, fordi at snitt av Oslo Børs er en annen type selskaper enn det snitt i det nordiske høyrentemarkedet. Så det blir litt feil sammenstilling, men allikevel, man kan jo se på det og se på sånn, hvis man tenker hvor plasserer jeg pengene mine type tankegang, så ser man at i år har man fått omtrent samme avkastning som Oslo Børs. Nå er jo da 11% av Oslo Børs sin avkastning tilskrives Equinor. Sånn at hadde ikke den vært der, så hadde den blå vært samme som omtrent samme som Kristoffers graf på minus 11-12%. Men uansett, svingningsrisikoen er jo det man skal legge merke til her. At svingningsrisikoen i høyrente er uansett mye lavere. Altså standardavvike og risikojustert avkastning skal være bedre. Men det er vanskelig å si at det er likt og sammenlignbart sånn sett da. Men man kan jo se på de aksjene som har også en obligasjon da, som vi har i fondet. For eksempel Aker Horizon, når de la ut et lån på vinteren 2021. Veldig lav kreditpåslag, fordi at det var veldig, ja, det var lave spredder i markedet generelt, men det var veldig appetitt for det som var grønt og det som var mest i tiden akkurat da. Sånn at den obligasjonen handlet aldri noe særlig over pari. Ble satt ganske stramt, men uansett, aksjen er ned 70% siden lånet ble lagt ut. Obligasjonen er ned 7%. Så hvis man sto den dagen og lurte på hva man skulle velge, så er det jo åpenbart her at obligasjonen har slått aksjeutviklingen, og du har jo også fått en kupong underveis. Men det er jo bygons. Hva gjør man i dag? Kjøper du obligasjonen i Aker Horizon med sin sterke eierstruktur, et cetera, på 9,2% yield? Eller kjøper du aksjen og forventer en høyere årlig avkastning enn 9,2%? Og kjøper du aksjen, så sier du implicit at selskapet skal overleve. Da er det jo no-brainer at du kjøper obligasjonen uansett. For den er jo foran i køen og alltid bedre sånn sett hvis du er positiv på aksjen. Storskogen var jo også nevnt, faktisk tilfellig at vi hadde den samme, men det er fordi at det er et selskap som vi nettopp har tatt inn i porteføljen. Og det er fordi at vi ser på samme poengene som Fred var inne på, at nå ser det veldig attraktivt ut på 12,9% i et såpass stort, veldig diversifisert selskap. De har vel egenkapitalandel fortsatt på 40% og store verdier, selv om børsverdiene og maksverdiene har falt mye. Så det er jo litt samme bilde som i Aker Horizon, men veldig attraktiv obligasjon, sånn som vi ser det. Når det gjelder emisjonsmarkedet, det har jo vært nevnt mye. Det har vokst alt mulig rart. Det vi på en måte ser som sånn fellesnevner, hvis du skal si noe, som reiser et rødt flagg, er at vi, hvis det er PE-eide selskaper som låner penger til å refinansiere aksjonærlån, gi distribusjon til aksjonærer på en eller annen måte, så kan det være en no-go. Det er ofte da litt sånn at man kan frykte at her er det et selskap PE-selskapet tar til obligasjonsmarkedet fordi at det er litt surt. De vil ha noen år til å jobbe med case før de får en god exit, og så låner de usikre penger for å ta litt penger selv av bordet og betale til aksjonærene. Det er en ting. En annen ting kan være at vi ikke liker selskaper som kun bruker en tilrettelegger, for da blir det mindre analyse av selskapet i ettertid, og det blir mindre likviditet, og likviditeten er ekstremt viktig. Vi må prøve å ikke ha for mye illikviditet i porteføljen. Ellers så velger vi de kredittene som vi liker uavhengig av sektor. Så hvis vi bare tar litt kjapt da på, jeg fikk jo residualen på tid der, så jeg får prøve å snakke litt fort. Men vi er fornøyde med å ha fått 3% hittil i år. Nå har jo Kristoffer gitt dere alle mulige breakups av hvordan dette har oppstått. Men det er jo som han sa at vi har mye kupong å spise av. Nå er jo denne faktisk oppe i 8,5%.
Sånn at gitt at alle betaler for seg, så kommer det en 70 rentepunkter inn hver måned i kupong. Så ja, gjenværende i 2022, så rundt en prosentpoeng til i avkastning, alt annet like. Så vet vi at alt annet like aldri skjer. Spredder går opp og ned, noen kommer i trøbbel, noen kurser går på en smell. Men uansett, det gir en såpass stor buffer mot uroligheter at produktet står seg veldig godt. Og hvis du ser på 3 års avkastning på 6,7 årlig og 5 års på rundt 6%, så er man i litt i den leia hvor man skal tenke langsiktig avkastning i Nordisk Høyrentefond. Og så vet du at de siste 5 årene inkluderer noen ganske spesielle år. Men over tid så tenker jeg at det er det vi skal sikte oss inn mot, og det som make sense i forhold til risiko og i forhold til andre typer investering som i aksjefond. Og i forhold til DNB sin high index så har vi gått en del bedre, og det er mye på grunn av vår undervektige eiendom. Det er gode enkeltcase, og det er også at vi har en relativt sett høyere andel av lån med flytende rente, altså lavere rentedurasjon. Da har vi fått mindre negativ påvirkning av renteoppgangen. Så hvis du ser på europeisk høyrente som har veldig høy andel av fastrenteobligasjoner, så er jo den ned 11-12%, samme amerikansk high yield, altså de er ned veldig mye mer enn nordisk. Ene alene nesten på renteeksponeringen. Også litt annen sektorsammensetning med mer konsumrettete sektorer, etc. Men kredittrisikoen og kredittpremien har økt med omtrent det samme. Vi er jo veldig da nøye på det at vi skal isolere risiko i høy rente. Vi skal ha kredittrisiko på utsteder. Vi skal ikke sause inn valutarisiko. Vi skal ikke ha inn renterisiko. Vil du ta et rentesyn, så går du til de kollegaene mine som tilbyr fond med lang rentedurasjon eller kortere rentedurasjon, men med lav kredittrisiko i fondene, hvor du får betalt matematisk for rentebevegelsene, og du har god likviditet til å komme deg ut hvis du tok feil på rentesynet. Dette er et fond for langsiktige investeringer på kredittrisiko. Alt andre tar vi vekk. Og vi er også veldig nøye da når vi bygger opp portføljen at vi ikke går skoene av oss på de mest risikable kredittene. Så i tillegg til UCITS sine fondsregler så legger vi på et filter når det gjelder vektingen. For UCITS-reglene sier ingenting om risikoen i de enkelte selskapene du tar. Den sier bare noe om maks vekter i enkeltselskaper. Vi tar aldri mer enn 5% i et enkelt case. Og vi tar aldri mer enn 1,5% i de som er trippel C eller dårligere i et enkelt navn. Dette skiller oss fra konkurrentene våre, som har tilsynelatende ofte en litt mer tilfeldig tilnærming til hvor mye vekt de har i de ulike risikoklassene. Så her stiller det krav til at vi, meg og Maria, er flinke til å klassifisere selskapene i de rette bucketene. At vi klarer å se at denne risikoen her er B-. Derfor skal vi ikke ta mer enn 2%. Og at vi følger disse her, og de blir vi tvunget til å følge, for det er compliance-regler som smeller ut i Bloomberg og overvåkes. Så det har vært litt av suksesshistorien de siste, ja, siden jeg begynte og vi slo dette på plass, så har det vært veldig viktig del av det. For det er ikke sånn at man ikke skal ta enkeltcase med så mye risiko, men der har man ikke samme mulighet for å gjøre de dype fundamentale analysene. Der er man prisgitt litt binære utfall og ting som man ikke rår over, og det kan også være mye mindre likviditet i de casene. Så man får ikke snudde seg rundt. Man må sitte litt i sånne spill til det man trodde på spiller seg ut. Og hvis det ikke spiller seg ut, så tok man risk, men det er også en del av mandatet. Ja, her er bare flytende rente. Andelen vår er ca. 75% av fondet. Det ble flytende skjermer også. Mens markedet er sånn rundt 50%, så vi har litt lavere rentedurasjon. Porteføljen kan dere få tilsendt på mail. Vi skal ikke gå igjennom de navnene, men det er for å illustrere at den industriposten her, som er på en måte tilsynelatende en veldig stor andel, det er all slags rart, holdt jeg på å si. Fra bemanning til resirkulering av bildeler, til tannbørster i tre, og kiste forkjenner det kanskje til investeringsselskap. Gjødselselskap har vært veldig bra i år. Så det er alt mulig rart. Så også en viktig aspekt, diversifisere godt. Vi så at det er 11% yield i eiendom. Det er også 11% yield i dette fondet her, som er alt annet enn i eiendom. Så det er viktig å diversifisere godt.
og ikke være utsatt for enkelte faktorer som kan slå beina ut under større deler av porteføljen. Ja, det trenger vi ikke å dra på. Her har vi også avkastningen vår siste 6 år. Bare for å illustrere hvordan vi har, på en måte, vi har omformet en portefølje til å bli et veldig bra produkt, sånn som jeg helt nøytralt står her og sier. Men vi har også levert bra over tid, da. Det er jo det som er viktigst. Alle kan gå bra i perioder, og vi kan selvfølgelig også gå dårligere enn andre. Og det er ikke sånn at vi skal sammenligne oss veldig mye med de andre, men det er i hvert fall viktig å se at det ikke er et produkt som har gjort det dårlig over tid. Og så hadde jeg med et par enkelt case. Det trenger vi kanskje ikke å bruke så mye tid på. Vi har jo vært igjennom mange case her. Vi har ikke KMC i porteføljen, kanskje det er dagens lærdom fra Fred her. Men jeg tok med et par sånne. Det kan vi ta i mer 1-til-1-format senere kanskje. Men vi har jo ulike typer selskaper hvor vi ofte tenker at de lange kontrakter og god visibilitet er bra. Dette har vi alltid hatt med som et case, og nå er det blitt kjøpt opp av et amerikansk selskap som betalte 10 ganger børsverdien, så den ble vi bare enda mer komfortabelt med. Og så er det jo Høg LNG, eller alle LNG-selskapene som har hatt en ny vår med økt etter gass og mye mer fokus på rett og slett forsyningssikkerhet, og ikke så mye kritisk på om prisen er sånn eller sånn. Illustrerte vi at Tyskland tok 10-årskontrakter mot Høg LNG bare for å få sikre sin forsyning. Og konklusjonen er veldig lik det som har blitt sagt av de forrige talerne. Altså, vi føler ikke at du trenger å gå langt ut på grenen for å få god risiko. Så jeg hadde også et punkt at du kan investere litt konservativt, for du får god avkastning der også. Og det er viktig å ha et øye til likviditeten, fordi at den kan til tider være dårlig, og at man ikke har skrudd sammen porteføljen for illikvid. Men ellers er det mye de samme punktene, og det samme fremover, og at vi føler oss komfortable med produkter sånn som det er skrudd sammen. Det var dagens budskap. Det var dagens budskap. Jeg tror vi får oppfordre de som vil høre mer fra Henrik og Maria om hvordan Alfred Berg ser på ting. De må gjerne bare ta kontakt med oss, så tar vi gjerne en dypere gjennomgang. Vi har vel passert tiden her, så jeg tror vi får bare runde av og si tusen takk for at dere kom hit i dag, dere her i salen. Og takk til de som har fulgt oss via livestreaming. Så håper vi å se dere snart igjen på en ny Alfred Berg-oppdatering. Så takk for i dag, og på gjensyn.